kan møte alle slags folk på kjøpesenteret, men en fyr utkledd i romdrakt, det er kanskje ikke så vanlig. Houston, we have a problem. Begynner å bli varmt her inne. Det her er Hans Gerhard Meyer, Hei, og han har en klar beskjed til folk på planeten. jeg skal ut og reise. Har du noen reisesyketabletter? Vi må tørre å leke mer, Da går det. og ikke minst stå i det når andre ser. Jeg har invitert han til å teste ut sitt siste prosjekt blant folk i et kjøpesenter i Fredrikstad. Nå kommer kanskje det som er det pinligste, som datteren min vil si, var det nødvendig, pappa? Men det er det altså. Heldigvis så er jeg ikke så veldig genert. Til daglig så jobber jeg på arkitektur- og designhøgskolen i Oslo. Der underviser jeg. Vi bare kjører den bilen igjennom. Da gjør vi det på litt sånn NASA-vis. Der, ja. Disse prosjektene her bruker jeg jo sånn aktivt i undervisningen for å både vise hvordan man kan tilegne seg ny kunnskap. Det andre er jo i alt det digitale da, som vi omgir oss med på skjerm, så blir jo folk ekstra fascinert når de kan se ting og ta på ting. Altså det er taktilt, det er mulig å bevege ting, du kan vri på brytere og så videre. Det er noe annet enn å sitte og sveipe. Nei, dette må jo være høydepunktet for de fleste på Torvbyen i dag. De aller fleste ler. Noen blir forundret, og selvsagt litt skeptiske. Kom. Og rarere skal det bli. Det er det som er, han har ikke helt lært seg skateboard-triksene her. Nei, jeg er bare ute og går tur med hunden. Og det blir litt drama også på ferden gjennom handelsgalaksen. I alle dager. Det gikk bra, det gikk bra, det gikk bra. Det er ingen fare. Men det rareste Er det mulig å sitte her litt, eller? skjer når Hans Gerhard helt tilfeldig lander ved siden av Tom. Du kommer fra månen, du, eller sånn? Eller er på vei. Til. Og Tom får høre hvordan det hele startet. Men det var det her det begynte med. Det var liksom når du hadde 50-årsjubileet for månelandinga, så var det en konkurranse om man skulle bygge en romdrakt. Astronaututstyret ser ganske ekte ut, men alt er enten 3D-printet eller gjenbruk fra alt mulig rart, fra radioapparater til vaskemaskiner. Det ser veldig sånn autentisk ut, men her er da en mansjett til en vaskemaskin. Men så er det Tom som har noe spesielt å fortelle. Hans pappa har nemlig møtt astronautene som var de første på månen. Når de var i Norge, så var det faren min som kjørte dem rundt, for han drev som sjåfør, og kjørte dem rundt i Oslo på forskjellige ting. Så ja. Astronautene? Ja, de 3. Det var Neil Armstrong som var først ut av flyet. Året er 1969. De amerikanske månegutta er på europaturné for å fortelle om den store landingen. Og Toms pappa, Franklin, til høyre i bildet, skal være privatsjåfør. Det her er jo helt fantastisk. Du er jo det nærmeste jeg da har vært. Altså ordentlig ekte astronaut. Så jeg har brosjyrer og bøker og tidsgreier som de brukte når de var i Oslo hjemme. Autografer. Har du det? Ja. Sånn. Det er to ting jeg får ut av det her. Det ene er utforskertrangen og skapergleden. Det skader jo ikke å se folk smile når man går rundt med disse tingene. Og spør folk som sitter på gamlehjem. De aller fleste av de som kommer til å si at de skulle ønske at de hadde hatt det morsommere, gjort mer gøy, opplevd rare, nye ting, møtt flere folk som var annerledes. Så det er på en måte en av mine mål for hver dag, da. Å kunne ha det gøy.